Per Lundgaard, en gjestebok av Magnus Nordin. Boken handler om Per Lundgaard, en gjestegård i dalsiden av en forvinstra. Bokens gjesteskribenter beskriver sine opplevelser som gjester på gården, og skriver dessuten om gårdens historie, naturen rundt og om Per Lundgaards eier, som bare 21 år gammel overtok. Satt i stand og skapte det gamle gårdsbruket om til en etter hvert navngitt gjestegård. Boken inneholder også oppskrifter på tradisjonsrik mat fra gjestegårdens kjøkken. Med bidrag fra blant andre Erik Fossnes Hansen, Liv Ullmann, Kjell Arild Pollestad, Linde Lange og Gunnar Danbolt. Bidragene er oversatt til engelsk bak i boken. For å lese mer om boken, klikk linken under.